til en episode Strikk på landet. En liten sommerepisode. Ja. Og vi som driver denne kanalen heter? Janne. Og Merete. Mm-hmm. Vi har egentlig sagt at vi skal bli flinkere til å si hvor dere finner oss i sosiale medier, så vi tar det med en gang, før vi roter oss bort. Hvor? Jeg på Ravelry er jeg hele navnet mitt, Janne Vie. Og på Instagram har jeg Janne-W63. Og på Instagram, jeg tror jeg begynner der, er jeg Merete B-A-A-E. Og på Ravelry er jeg Merete Å, altså Merete A-A-E. Ja, jeg tror det er nok. Mm-hmm. Og så har vi Facebook-gruppe, vi har Facebook-side, vi har Instagram-profil, alt hva det heter jo Strikk på landet på en eller annen måte. Ja. Og så har vi så Countryside Knitting. Jeg har også laget noen parallelle ting der som jeg ikke poster så mye på, fordi jeg orker ikke å være sånn ekko av meg selv hele tiden. Ja. Men altså, velkommen til gamle og nye seere. Vi hadde tenkt å sitte på handskaren, men der er det kanskje noe graving, og her er det kanskje noe saging. Altså, det vet ikke hva som er best. Det er sommer. Det er sommer, og jeg veldig heldig som er omgitt av folk som liker å få ting gjort. Ja, jobbe. Det jobbes jo rundt deg. Jobbes og jobbes. Så vet du aldri helt hvor det er stille. Men nå er vi nå her. Vi tar det som det kommer. Ja. Men nå er det jo sommeren, og vi har bestemt oss for sånn at nå har, hvis dere følger våre episoder nå, så har dere allerede sett et slags reisebrev og en sommerprat, og så kommer dette her nå som en vanlig episode. Ja. Hvor vi ikke snakker om hverken dårlig vær eller noen ting, vi bare snakker om strikking og alt som er koselig. Ja. Ja. Har du gjort noe ferdig da, Merete? Jeg har jo strikket mye i sommer. Ja. Veldig mye, egentlig. Og noe av det jeg strikker mest på, det er forsvinner. Du vet når du pakker ting ned og pakker ting opp noen ganger? Så det er en prosjektbag som er borte. Det vil si den er her en plass da, men jeg vet ikke hvor. Men ellers så tror jeg har fått det meste med meg, og de ligger foran meg her. Mm-hmm. Jeg kan begynne med det som jeg strikket ferdig. Først, ja. Jeg tror dette her ble ferdig først. Mm-hmm. Og det gikk på veldig få dager. Det er jo sånn at jeg satt her og viste frem dette garnet, som jeg skulle hatt med lappen på. Det er noe cotton wool fra Gepard, som jeg har kjøpt på tilbud hos Yvonne på Garntrollet. Mm-hmm. Og så begynte jeg å hekle med det, så sa du, når vi satt her, mm-hmm, du burde heller strikke, for det ble for kompakt. Det ble veldig tett og rart. Ja. Og så sa du, du kan jo for eksempel ta det her, og så holdt du opp et teppe. Mm-hmm. Og så gjorde jeg det, jeg tok deg på ordet, og det her er faktisk nummer to. Mm-hmm. Fordi, og det ble immer fint når du hadde litt rester igjen. Ja, for jeg hadde rester. Det første. Og vi satt jo også sammen på, faktisk, på kaffebrenneriet, da jeg gikk og plukket med meg noe gult. Og da sa du, du burde gjøre sånn og sånn og sånn, og kjøpe det, og da har du akkurat nok til sånn og sånn. Så jeg gjorde egentlig litt sånn som du sa. Så jeg hadde jo da, hvis jeg tok grønne, så kjøpte jeg, tror jeg bare brukte ett nøste med gult, eller jeg måtte så vidt begynne på en tur. Nummer to, ja. Ja, sånn akkurat. Mm. Men jeg bare regnet ut, så det er speilvent da. Mm. Men det ble veldig fint da. Altså, du ser jo ikke at dette her er et resteteppe. Å nei. Du gjør jo ikke det. Det ble veldig bra. Egentlig synes jeg det her kanskje ble nesten finere enn det første. Ja, ja. Men, det ble litt mer farger i det. Ja, det ble litt, ja, det ble jo hva man synes da, men dette var gøy, og det mønstret her, er såre enkelt. Det er så lett, fordi det er jo bare en det er liten, altså enkelt greit. Det er en rett, ett kast, fire rett, tre rett sammen, fire rett og ett kast. Det er hele greia. Jeg kunne ikke tatt det sånn på direkte ned da, men ja, det er bra du. Ja, det er såre enkelt. På baksiden. Og til baksiden så strikker du rett. Men du strikker den maska som du har felt fra tre og inn til en, den strikker du vrang. Da får du den fine. Da får du den fine stripa. Det som er gøy, jeg tok et bilde av det her teppet, så da satt jeg liksom litt sånn på skrådet. Du får sånn, det ser ut, det er sånn tredimensionalt, litt sånn pussy mønster. Mm. Det ser ut som om teppet, at det er oppover og nedoverbakket liksom. Ja, men det er veldig et fin effekt. Ja. Det finnes et gratis mønster. Jeg vet jeg har det på telefonen min, men jeg har ikke finnet det. Men jeg må si det, jeg har jo vært på tur med noen damer som ble med til telespinn, og Kolbjørg som var med på den turen, hun mente at hun hadde sett akkurat dette mønstret i et strikkeblad som hun skrev til meg hvilket nummer var, og det skal jeg skrive under. Jeg har glemt å sjekke det. Ja, ja. Men det finnes et gratis mønster, og det er på engelsk, det er fint. Ja, ja. Ja. Men det er jo sikkert mange som har det. Det kan være flere som har det, altså. Men det er såre enkelt, og det er veldig ordentlig til restegarn, og bare strikke babytepper av det, altså. Ja. Så du kan bare strikke den bredden og den her, og jeg mener jeg la opp 168 masker, pluss en,
Det tror jeg var jeg la opp. Du strikket med tynnere garn enn meg. Jeg strikket med tynnere garn. Men hvis dere ser på revlere, så er det ikke vanskelig. 12, du regner jo 12, men så må du ha en maske til slutt. For du kan ikke slutte med et kast, så du må ha en maske ekstra til slutt. Så det 12 masker pluss 1. Jeg har det her skrivende i en kladdebok. Så det 12, 24, ikke sant? Du bare øker det i den bredden du vil ha. Så det såre enkelt, smart og enkelt. Hva skal vi gjøre av det vi har vist nå? Jeg helt på gulvet pleier å Ja. Ja, det det første. Det første, ja, det blir sjal nå da. Ja, nå det jo du som tar over som sjaldronning da. Ja, nå kan det fort bli det. Jeg har strikket i Drops Delight. Det her igjen av tre nøster. En liten bit. Det et helt nytt sjal. Det ikke skrivet mønster på den gang. Men det kommer. Og jeg tror Merete kjenner igjen det mønstret. Gjør du det? Ja, det poddklutmønstret. Poddkluten, ja. Ja. Det poddkluten. Så det bare sjal også, ja. Og det nå i ferd med å bli sjal. Så nå har jeg strikket det. Men jeg skal gjøre litt endring, for jeg var ikke helt fornøyd med hvordan jeg strikket det. Så jeg skal endre det. Så jeg har begynt på nytt igjen. Så det blir omtrent sånn. Men det blir litt endringer i hvordan jeg øker de her mønstrene. For jeg vil ha dem egentlig litt, jeg vil ha dem litt mer opp. Mm-hmm. Så jeg synes det for lite. Ja, de kan så være mer dominerende. Det kan være mer dominerende. Ja. Så det strikket omtrent som Atlanteransjale. Ja, for jeg tror det flere ganger. Det nesten sånn der, nesten sånn at det riktig. Mm. Men det kan hende det blir det når jeg får endret det. Ja, men riktig eller ikke riktig? Det Nei, det, kan, det tupper begge to. Ja. Og starten på de sjala har jeg lagt ut på YouTube. Så det finner du på kontoen min på YouTube. Kan jeg lenke til. Ja. Så der starten på de første få omgangene. Ja. Fordi det litt forvirring på at jeg strikker kantemaska på en annen måte enn det hele andre strikkeverden gjør. Ja, ja. Men det fordi at når du kommer til å felle, så det mye enklere å felle. Hvis du strikker kantemaska på den måten som jeg gjør. Så, jeg sitter bare og nikker, fordi jeg... Så det det i... Ja. I Delight, tre nøster. Mm. Det omtrent 400-600 meter. Altså det blir jo litt mer enn 400 det her, men du kan strikke de fire i sokkegarn på 400 meter, men da må du strikke på litt tjukkere pinne, fordi at det blir ikke så veldig stort. Mm-hmm. Så det det første. Har du flere sjal? Ja, ja. Opp til flere. Ja. Nei, jeg hadde jo, da vi dro til Midtnorsk strikkefestival, så tok jeg med meg et plantefarget garn som jeg hadde kjøpt sist på festival, og det var helt tilbake til 2018, og det hadde jeg ikke strikket med. De heter Aurinkokere, og de var oss finske, de sto der i år også. Ja. Og det verste at jeg strikket jo opp til 100 grams hespe under festivalen, så kjøpte jeg et som var helt likt, så nå sitter jeg der, så er det ikke noe minne. Nei, men jeg har jo litt igjen av den her også, men jeg bare syntes den var så fin, og jeg var så somlet om å dra på det garnmarkedet, at jeg registrerte på fredagskvelden at det var masse fint, og så når jeg skulle handle noe, det var blitt søndag, så var det ikke... Det var tomt. Nei, det var ikke tomt, men det var ikke... da var det den som lå igjen, som jeg allerede hadde hatt, som jeg synes var finest. Så brukte jeg en sånn Rauma finhull farget på gråmelert, og strikket et skymningsskjold da, vet du. Når jeg skulle til Midtnorsk, så ville jeg strikke noe som var lett, og som jeg liker, og da ble det skymningsskjold igjen. Det på en måte festivalstrikken min her da, for det meste. Og så tok jeg en, det også gråmelert, gult, hva skal jeg si da, skittende. Nei, altså, egg... 41.03 eller sånn, ikke det? Jeg vet ikke, men den litt gul på en måte. Ja, det den som litt sånn beige. Ja, på en måte. Beige. Den har et litt høyt nummer, man har det. Jeg har ikke noe forhold til nummeret på finhullet. Jeg lurer på den 41.03, men jeg skal ikke si det helt sikkert. Det ligger på revnene. Du har 403, det den som grå, men den her den som beige. Men den like lys. Men du skjønner at det en som... De går mot forskjellige farger, men den i hvert fall går mot gult. Da. Ja, den her går mot gult. Mm, den var fin. Og, ja, jeg synes jo det her et veldig fint mønster. Nå skal jeg til med et mysteriestrikk som Sofia har. Ja, det så jeg. Ja. Første klu, det var liksom bare legge opp og så en runde. Det nesten sånn at det bedre å ikke begynne da, enn å begynne og så legge det vekk. Så, fordi så det så lite, det nesten bare som det sånn erter litt. Ja, perte. Ja, sånn, det ja, for da hadde jeg jo lyst til å fortsette. Ja, jeg har et nytt sjal til, ja da. Det strikket i Nordlys.
Og det igjen så mye. Og nordlys, det har jo, skal vi se, det nordlys nummer 940. Nordlys har jo kommet i voldsomt mye. Det 350 meter. Så det faktisk 100 ikke... 100 gram, da. Ja, 100 gram, ja. Det jeg Dette her, det har fått navnet Tindersale. Ja. Hva det her fått? Du driver og sender bilder av meg, vet du hva dette er? Ja. Så jeg kan jo ikke vite, men det her... Tinde, det er, altså en, det er en fjelltopp. Er det kalt opp etter turene til Åndalsnes? Ja, det Tindersale. Det litt sånn garnlykke... Dette et smalere ja, sjal, det var, for dette her beregnet til barn. Dette her skal bli til mine barnebarn. I, eller sånn innerskjerf. Ja, innerskjerf eller et sjal. Det til barnebarn, som jeg tenkte jeg skulle ta og strikke. Romsdalshorn, så stikker du til. Jeg lurte på om jeg skulle kalt det Romsdalshorn, men så tenkte jeg, nei. Jeg synes kanskje greit å... Altså når du står i Molde, så det fineste jeg vet om Molde, det er den der panoramaen du ser i bakgrunnen. Altså, det så fantastisk. Jeg var så heldig og kalte det Sunnmørsalpen en gang. Ja, da fikk jeg høre det. Det lenger sør. Molde Panorama kaller de det. Jeg som har bodd i Molde og greier. Så det synes jeg så fint. Så det sånn, det ikke store biten med mønster, men det litt sånn et lite barnesjal. Mm. Som, og det blir jo faktisk, altså, det, var jo, det er jo ja, det var... borti 2 meter langt, ja. Likevel. Ja. Så det blir ganske langt, men det ikke så dypt. Ja. Og det var meningen at det ikke skulle være så dypt. Ja. Det der skal jeg strikke. Så det er ferdig testet. Det skulle ha ligget på Kartlia Hobby allerede. Men det var krøll med bildene, for når de ble lastet opp på nettsida, så snudde de seg. Oh. Så jeg måtte ta nye bilder i går, så vi håper at det blir lagt ut i dag. Da. Så, i dag mandag. Mm-hmm. Jeg har et sjal til, ja. Det er jo ikke så lett å slutte å strikke sjal når man skal kose seg på ferie, og har lyst til å strikke noe som man bare har... Altså, som du bare har løst det, så da jeg bare resignert. Jeg liker jo, det jo forskjellige garnbutikker i Skien da, og jeg bestandig innom på strikkepinnen, og der har jeg kjøpt mye, og det ligger fremdeles mye her fra strikkepinnen, men det var på Husfliden jeg var mest, rett og slett, fordi de har garn fra Værbitt. Så enkelt er det. Mm. Og Værbitt har jo da farget mye på finur blant annet, og den fargen som dere ser er den håndfarget, det jo bare en av de som er håndfarget. Den heter Gjellevannet, og det er jo det vannet som er der Victoria går, og der som foreldrene mine bor. Det var veldig mine farger, må jeg si. Ja, veldig fint, altså. Så da bestemte jeg meg for det, at nå skal jeg bare kose meg, så gikk jeg inn på, og det liksom 2 minutter å gå fra mamma og pappa, gikk inn på Husfliden, kjøpte den Gjellevannet, og så fant den lyse, det også sånn på gråmeldert finøl, den grønne der. Ja. Så tenkte jeg, nå skal jeg gå i Brekkeparken, som er favorittstedet mitt i Skien, så skal jeg sitte der og legge opp og strikke, så blir det her Brekkeparken sjalen mitt. Så tenkte jeg ikke på det at kanskje det var lurt å hespe opp garnet da, for det var jo en av de hesper. Så jeg sto opp i Brekkeparken, jeg tror jeg la ut bilder av det. Ja, for jeg begynte på en sånn benk med sånne bjelker liksom, så jeg satt jo fast helt til jeg sto der, og så kom det 2 damer forbi, og hun ene kikket på meg, og så bare, jeg skal hjelpe deg, altså. Og så satt hun sånn ned med henne, og så sto jeg, det var moro. Så hun er det avbildet, og litt video faktisk, i den... episoden dere allerede har sett da. Ja, men der satt jeg og da strikket jeg, og da måtte det jo bli romantisk og fint, og løvlig sjal da, strikkelisa som jeg strikket veldig, veldig, veldig mange av. Men jeg liker det fremdeles, jeg blir ikke lei av det. Og det er finhull fra ene til annen der da. Og Audirene, som også har vært med i en episode en gang, hun hjalp meg å ha valgt ut den, for jeg sto jo, hadde sånn, veldig fint. Jeg tenkte jeg skulle gjøre noe sånn fresh kant, og så, men så dro jeg frem den, og så hadde jeg til og med på meg et skjørt i den fargen, og Audirene bare, hallo. Du må jo ha den. Du må jo ha. Men den passer veldig bra. Men jeg tenkte meg å ha så mange med den, men altså, det er favorittfargen din, så da, sånn er det. Ja, gammel rosa. Ja, da, gammel rosa er fint. Så da ble det et løvlig sjal, da, den romantiske sorten. Og disse to er jo heller ikke veldig ulike, nei, må jeg si. Men der har du meg da, grønt og rosa. Ja, bruker mye sjal, så... Jeg tror jeg har glemt å dele de sjalene her i sjaldilla på Facebook. Ja. Det er ikke alltid du husker på alt sammen. Enda det er gruppa som jeg startet en gang til. Ja, jeg har jo enda en nyhet, ja da. Janne har lagd sitt første sokkemønster. Ja, vel? Jeg har lagd sokkemønster før, men jeg har aldri gitt ut et sokkemønster. Men nå tenkte jeg, nå er det på tide å gi ut litt sokk. Så det er altså... ja, vaffelsokken. Nå står det helt tomt. Kan dessverre ikke hjelpe deg. Det er vaffelsokken, det er etter puta mi, våttene, vaffelvåtten, og etter puta. Så nå tok jeg og putta det inn i
in I rätt och slett I ett diagram. Jag lagde mig ett sockermönster och då lagde jag när jag ska sonna, jag strikker så löst så när jag ska sonna socker så strikker jag på pinne 2,5 och då håller det med 64 masker på mina socker. Så det är 64 masker på det mönstret. Jag menar att du har sagt om att du liker inte socker som är mönstret hela vägen. Nej, för det blir så varma. Ja, och mm. lite kan bli lite trånga att få på sig. Lite trånga. Därför så ökar jag det med att ta 64 masker istället för nej 66, ursäkta, 66 masker istället för 64 eller 62. Ja. Eller 60. Någon brukar 72. De var väldigt fina då. Men jag har en strikkefasthet som är på 28. Mm. Och då passade det fint med pinne 2,5 och detta är Fabel. Ja, jag skulle akkurat att se oss som garn här. Ja, och Fabel är ju mitt favoritgarn på socker. Mm. Det är ju ingen andra. Det är ingen vid sidan och det är ingen över. Ja, jag lägger märke att Fabel sockarna här I huset, de håller länge. De håller allra längst. Jag har inte testat det vetenskapligt, men det men de håller längst. Jag de var fina I alla fall. Så jag är väldigt förnöjd. Så de är lagt nu I ute testing. Så vi får se om det blir om det blir slakt eller om vad det blir. Men det är spännande. Så då kan det hända bli fler. Typ socker. Du, så. Det skulle ikke forundre meg når du sier det sånn, så kan det hende hvis alle putene får sokker. Da kan det bli 80 par da. Ja. I hvert fall, hvis ikke 85. Og luer, og halser og halvvanter. Ja. Og, Ja, og sjal. Ja, ikke minst. Jeg kan jo strikke mønstre til sjal, det det går an, det, ja. Med dobbelt strikk nede og litt forskjellig sånt. Ja, nei, det fullt mulig. Ja. Så, nei, så det ble sjokkende. Så det her, det tar litt tid før det kommer, for det må testes. Du strikker egne design for det meste. Ja, nå har det vært egne design. Så, det var det. Jeg har en ting til som ferdig. Jeg burde jo sikkert vært kjempe sånn flint å teststrikke for deg, og det, jeg ikke så god på det bestandig. Og så du har noen folk som veldig driftige rundt deg. Jeg surrer rundt I alle retninger. 1. April la jeg opp til min første pute fra Jannes design. Den litt, jeg ser fargene viser. Fargene litt mer... Det oker. Ja, oker, ja. Og jeg begynte 1. April og ble ferdig I går, så sånn det. I tide til liksom sånn Olavfestdager og I det hele tatt. For det her heter Pilgrimsputa, og det jo basert på det Pilgrimslogoen som Ja, og nå det jo snart 29. juli. Hvis det, hvilket år var det Olav døde? Nei, jeg skal ikke. Nei, det... og hvor var det? Nei da. Det var I 1030 på Stiklestad. Der var jeg I fjor. Nei, men dette her I hvert fall min første pute, og det eneste som mangler nå, det noen trøkknapper, som jeg sa, jeg vet at jeg har bestandig lenge, I hvert fall hatt trøkknapper på et veldig lurt sted, som jeg ikke vet, så nå har du kommet og forvarmet av meg med 3 trøkknapper, og da har jeg nemlig gjort sånn som hun Grete Oksolen gjorde, som strikket pute til deg. Hun laget en sånn brettekant, sånn at det ble trøkknapper I stedet for, jeg vet ikke hva du har pleid å ha før, jeg. Nei, jeg har enten så har jeg bare heklet de sammen, eller så har jeg syvd I glidelås. Men mange som synes det så vanskelig å sy I glidelås. Ja, jeg vil gjerne slippe å sy I glidelås, og da går det an. Og det var kjempesmart det der. Ja, så takk for Grete. Det rett og slett Grete Oksolen, ja. Det faktisk, ja, det fire, du legger opp, og så det fire omganger med rett strikk. En med vrang, og fire med rett. Og så begynner du rett på mønstret. Ja, men det også, du har et gratis mønster som, som det stod beskrivet I. Ja, det har ligget ute, men det nå fjernet, for nå det inn, nå det på vei inn I kartet. Ja, men I hvert fall, sånn at hvis du kjøper pilgrimsputemønstret, så står det ikke akkurat den trykknappløsningen. Men bare spør. Ja, spør hvis ikke dere fikk det med. Strikka I Karisma, tror jeg akkurat samme farger som du har gjort I det bildet. Tror det. Ja, men det synes det passet. Jeg tenkte jo egentlig på logoen jo rød og hvit. Og det vurderte jeg, men så hadde jeg ikke rød... Jeg synes karisma fint, kan være bra til puter, fordi det gående å vaske og sånn lettere, enn og finull litt tynnere. Så, og jeg strikket... Ja, samme av det, men I hvert fall jeg strikket det I disse fargene, for jeg synes også den originalen din var veldig fin. Så ja, det, og så hadde jeg... Den pinnen var liksom akkurat like lang som maskene var, så når jeg skulle drive og dra, så var det litt sånn akkurat, skjønner du, det motstånd for det, så jeg burde kanskje tatt en mindre pinne, eller, så jeg, det var ikke noe problem å strikke det, nå må jeg følge litt med, da, men jeg strever litt med det der at Men det kan kanskje være en fordel for deg, fordi at du sliter litt med for kort I tråd bak. Ja, men jeg tror det har blitt bra her. Så jeg tror kanskje, ja, derfor så kan det være en fordel at du har litt trang pinne. Men det var tungt å strikke, ikke tungt mønster, men tungt på pinnen, ja, men jeg ble veldig fornøyd, da. Så da, nå har jeg strikket min første pute. Ja, men det bra. Ja. Ja.
Jeg satt. Jeg har drivet og bygget noen hytter I det siste da. Det har jeg gjort. Ja, hva du ikke gjør. Det bygger hytter. ja. Så det blir noen lapper, stadig vekk noen lapper av, og her det jo restegarn. Det finull restegarn. Dette her jo restegarnet etter saueteppene. Jeg har to saueteper, det rester etter den, så jeg har ikke det hele teppet. Men der har jeg jo snakket litt om at når jeg ferdig med grå, så fortsetter jeg med grønn, og så tar jeg blå på toppen. Ja. Og det har jeg, jeg har himmelblå, som jeg også rester fra teppet. Mm. Så det kommer jeg til å begynne å hekle noen av de nå, men jeg må regne ut hvor mange jeg skal ha. Mm. Og her har du jo, altså, her har du både corner to corner og corner to corner filet. For det jo høla i vinduet jo filet. Dette her kommer som gratismønster på Ravelry. Det blir kun liggende der. Mm-hmm. Men det kommer også som et kombinert mønster både til gryteklutt og til teppe. Hva jeg skulle si. For her har du grytekluten. Her har jeg hekla en I gryteklutt. Den synes jeg ble litt stor, så jeg tok og hekla faktisk originalen. Og det synes jeg helt grei størrelse. Som du ser det helt grei størrelse til å bruke. Mm. Den ikke så veldig stor. Og når vi skal på hytte, så kan vi ikke ha så stor gryteklutt. For der vi på hytta. Vi skal ikke ha så stor komfort hjemme som det vi har på hytta. Men har du lyst, så kan du hekle den litt større. Det fullt mulig. For du ser at den litt større enn den andre. Men jeg hadde skrivet I mønstret allerede, og da fant vi ut at da tar vi Vi kan jo nevne Jannes design-samstrikken vår nå, da. Ja. Mm. Jeg ikke liksom, grytkluter, og der du drevet og forsynt meg, så jeg har ikke strikket noen gryt, jeg strikket en klut, men ikke grytklut, men hvis dere vil være med, det blir noen trekning på slutten av juli. Slutten av juli, ja. Ja. Når, eller når juli over, så trekker vi for juni og juli, og da det grytkluter, kluter. Mm. Jeg ferdig med april tema. Jeg. Ja, for jeg lagde jo også 7 på en størrelse større, men fant ut at jeg går ned til den originale. Ja. For det nå skal vi jo, altså nå ligger begge mønstre til salgs på kartliet, men vi skal etter hvert få det inn I ett mønster, men det har vi ikke fått gjort enda, fordi du kan kjøpe gryteklutmønster og lage tepp av det. Men vi skal få gjort det, men altså nå I ferietida så har det ikke blitt gjort. Og så hadde jeg jo med meg uglene sist. Det her var jo, dette var første ugla jeg hekla, og nå har den blitt gryteklut. Og så hekla jeg en annen igjen, men det var fordi at jeg skulle få ugla og sauen inn på samme, men det fikk jeg ikke til. Så det ble ikke noe fint, synes jeg. Så derfor så lagde jeg jo den ugla til meg selv I ull. Og nå har den også fått bakside. Så nå har jeg 3 grytekluter her, som Du produserer du rett og slett. Ja, og så dette her jo prøvelapper. Ja, så kan du lage liksom et produkt av prøvelappen. Ja. Så det ferdig. Så nå det I det hytteteppet ikke så veldig langt unna, men jeg har et par andre ting som jeg driver og jobber med nå først. Men jeg har en tendens til å begynne på veldig mye, og så jobber jeg med meg gjennom det, og så skriver jeg litt på det mønstret, det mønstret, det mønstret, ja. Og så må jeg lage et ferdig produkt. Men det litt lystbetont når den ikke sitter liksom nye jobber med bare en ting. Ja, fordi at jeg synes ikke det jeg synes ikke det noe ordentlig å drive og jobbe med en ting av gangen, jeg ikke sånn. Så, og så har jeg en ting til, som ferdig strikket. Det Brage pulsvanter. Det jo også podcastmønstret. Ja, det det. Ja. Så det har jeg faktisk lagd. Og jeg har ikke sendt det til testing, for jeg tror egentlig jeg har glemt det. Og så har det bare blitt liggende der. Så nå tenkte jeg at nå hadde jeg en litt garn. Og da tenkte jeg, ja, men det jo fint, for da kan jeg jo bruke opp litt av det garnet. Og så kan jeg strikke noe, og da kommer jeg på denne her, disse her pulsvantene her, tenkte jeg, ja, men det var smart. Det her, det kunne nesten kalles for pusvarmere, men de var veldig pusete. Pusvarmere, ja. Jeg ser de nå med lyset mot, så det skikkelig håret. Ja. Dette her tynn line og kinsik. Samme som genseren du strikker av. Ja. Mm. Begge genserene til barnebarnet. Ja, det ble to, ja. Ja, det ble to. Mm. Og det var jo egentlig den ene var til meg, men så ble den litt snau. Mm. Og så ville hun yngste ha en, og da fikk jo hun eldste min. Da blir det sånn arv. Så nå det pulsvanter til de genserne. Ja. Det var jo low note. Ja, jeg husker ikke helt hva det var du som... Så det tynn line med kinsilk. Grønn kinsilk. Og det ble... Altså, det kjennes... Det kjennes ut som angora. Ja, det gjør det. Det helt utrolig at den blir så bra, det der, altså. Ja, for line jo liksom hardere. Ja. Herlighet, deilig.
Ja, de er kjempe. Det her sånn som man skulle ha kunne sendt ut gjennom skjermen, så folk kunne ta på. Ja. Det blir en utrolig myk og god kvalitet, altså. Ja. Du flink til å prøve med kombinasjoner. Ja, men man må teste. Mm. Hvis man ikke tester, så vet man ikke. Og så det at du har, det jo restene, ja. På en måte. Ja, og da kan du jo prøve som du vil. Mm. Så disse her kan du jo bare strikke videre og lage lotter om. Det kan du jo. Det jo ikke noe problem. Men kommer, jeg tenker på den der, samstrikkene våre, de vi ikke så flinke til å snakke om, egentlig, alltid. Nei. Kommer det sånn type vått, nei, vi hadde det i vinter, det. Ja, så det ikke halvvåtter og sånn, ikke... Nei, det våtter og pulsvanter. Det har vinter. Vært. Ja, det har vært. Mm-hmm. Men vi har jo overraskelse i august, da. Ja, det sant. Gjett hva det blir, for å si det sånn. Hva skal jeg si? Overraskelse. Neida, jeg skal ikke være så høy på pæra. Nei. Det... Kanskje det en overraskelse? Ja, det Når jeg sier sånn noe, så blir det ikke det jeg tror, vet du. Nei. Asj, da blir det ikke det. Det blir en overraskelse. Publiserer det i... ja, når skal vi publisere altså, jeg, det, ja? Skal jeg spille inn en egen episode? Men jeg vet jo faktisk, det du som bestemmer hva det så jeg skal ikke sitte her og lage det. Nei, jeg kan si det etterpå, jeg. Kan si det i reisebrevet vårt, eller... Du har sagt det i reisebrevet. Ja, det skal vi spille inn, ja. Det gjelder det. Ja. Men du... jeg skal se om jeg skal si det. Neida, men det gøy med litt overraskelse. Men en ting som jeg har glemt å si, for nå det fram til 13. september, I den engelske delen vår så har vi samstrikk på Cambebornias mønster. Vi har gjort det på norsk, men jeg kan jo si det norske at vi har en samstrikk. Og det har vært litt stille på samstrikkfronten i sommer. Jeg har vært inne og sjekket på Revelry, men på Jannes Design så det jo Facebook. Men det er ikke sånn full fres på sommeren, og det har jeg all forståelse for. Altså. Men denne går frem til 13. september, og det engelskspråklig, det ligger på Revelry. Ja. Og Jannes Design er... Ja, eller, men det på strikk på landet, vi har, det den heter gruppa, men Jannes Design på Facebook, med egen gruppe, bare sånn at det... Ja, ja jeg har irritert meg ganske lenge da, over disse strikkepinnene, som har så dårlig vaiere, så tenkte jeg, for jeg har prøvd den der hia-hia, og altså, den strikket jeg vel 4 omganger med, og da hadde jeg hørt i fingeren, og det fant jeg ut at det der var bare skit, så det klikket jeg 2 og kastet. Så tenkte jeg, altså jeg har gått lenge og tenkt på, skal jeg prøve Shiagu? Og så det mange som sier at dem spisse. Og så tenkte jeg meg selv, så kom vi til kaffebrenneriet, og så sier jeg til Yvonne, jeg har lyst til å prøve en strikkepinne, for å prøve å se om den stikker høl i fingeren min. Fikk du prøven i butikken da? Ja. Ja, så kjekt. Ja, det kjenner jo Yvonne litt da, så jeg fikk lov til det. Ja. Og prøvde, og tenkte, nei, yes, men altså, Shiagu jo ikke spisse. De jo bare mye tynnere på tuffen. Ja. Det ganske stor forskjell. Ja, så de stikker jo ikke høl i fingeren. Jeg dytter jo ikke med pinnen, jeg drar jo. Jeg dytter jo ikke med fingeren en gang. Men jeg har ganske sart hud, så det var jo det at det var problem. Men så kjøpte jeg løse vaiere, og den lomma her, som skal være til å løse vaiere, det var alt for lite. Det var for lite til meg, så tenkte jeg, ja, da må vi gjøre noe med det. Så jeg gikk hjem, og så sydde jeg meg en mappe, som jeg lagde med til vaierne, og da lagde jeg 60, 80 og 100 vaier. Og det tenkte jeg, ja, men det liksom greit å ha, så da lagde jeg en såpass at den passet inni her. Det smart. Så da har jeg en inni mappa, så da ligger den inni der. Så jeg har forsket litt, da, kan du si. Det ble noen. Så koselig mønster du har da. Skikkelig sånn romantisk, sommerlig. Ja, litt sommerlig. Sånn sommerlige mønster. Åh, de var kjempefine. Så her var det jo, her var det en hvit den, og så bomma jeg. Ja. Så jeg fikk hvit på yttersiden. Ja, de har forsket ut litt da. Overraskelse inni da. Ja, så det her litt sånn, de har den tre da, tre stykker da. Det går an sikkert å lage med 40 også, men jeg fant ut at det, jeg bruker ikke omtrent 40 pinne. Så vet du, det gidder jeg ikke å kjøpe, fordi jeg bruker Magic Loop. Så jeg tenker, nei, det ikke behov for meg. Så, men det går an å lage med 4 lommer, men problemet det at du kan ikke, altså, du kan ikke lage en, den her, så kan du ikke lage en, du får den ikke høyere, fordi at det høyden til mappa som bestemmer hvor høy du får den. Men jeg kjøpte jo noen sånne faste pinner, noen sånne faste, og de passer jo ikke inn i den mappa. Du kan legge dem løst inni der, fordi at det samme høyden, det det jo. Men det jeg jobber med nå er jo å lage en egen mappe til de her. For jeg vil ikke ha denne plastgreiene her. Det vil jeg ikke ha. Jeg
ikke så veldig plass, det putter jeg til gjenvinning så fort jeg får sukk for meg. Og for jeg synes det mye bedre med stoff og ordentlig å ta i. Så nå skal jeg begynne å utvikle da en mappe til den, slik at den blir omtrent den størrelsen der. Det mulig at den blir litt høyere, fordi at her skal jeg ha de nedi. Men så har jeg tenkt at det, kanskje jeg skal ta og lage det, fordi at hvis du har lyst til å ha med deg bare den serien som i 2,5, og skal på ferie, så trenger du ikke ta med deg de andre. Så jeg har drivet og tenkt ut noen der, så jeg har noen løsninger som jeg kanskje skal gjøre. Så jeg tror egentlig nå at jeg ferdig tenkt, så nå kan jeg begynne å sy. Jeg imponert over detaljer. Det jo sånn ingeniørkunst på utstyrsparken. Ja, men altså, jeg liker å ha orden i systemet. Jeg har jo ikke det da. Vet du hva, jeg vet faktisk, jeg klarer ikke å huske hva slags pinner jeg har engang, hva de heter. Nei, altså, men, jeg har en, det sånn gubben sa det til meg, han skulle klippe et hull i beltet sitt, og så sier han til meg, ja, vet du hvor det enda? Så sier jeg, kom her. Tok med meg opp på loftstua, gikk bort i skapet, lukket opp døra, puttet handa inn og tok ut den som de klippte hull med. Og da, han har ikke sagt noe etter det. For han, altså jeg har full kontroll på hva jeg har. Ja. Men det har jeg forholdsvis bra i kaoset mitt på en måte. Mm. Altså jeg har ikke kaos overalt, men jeg har litt kaos i garnlagret mitt. Men jeg vet hvor ting og det øyeblikket jeg begynner å rydde, det er jo da det skjer da, ja. Det som ikke så bra. Men derfor så la jeg inn alt mitt på et regnark, alt garnet mitt. Fordi at jeg vet sånn noenlunde hvor det ligger hen, men jeg vet ikke akkurat hvilken kasse. Det vet jeg ikke. Men da kan jeg gå inn på PC-en, og så kan jeg finne akkurat den kassen. Men jeg vet hvor jeg har det. Og nå driver jeg leiter etter noe, fordi at jeg vet at jeg har gylden kinsilk. Men den har jeg tatt ut av lagret, og den ligger i et eller annet sted. Ligger i en prosjektpose. Men jeg finner den ikke. Ja. Men jeg har sydd litt, vet du. Ja. Jeg har sydd... jeg trodde det skulle bli til sjal, men den ble litt liten til sjal. Den ble det. Kjempesøt. Og da ble det til sokker i stedet, vet du. Ja. Mm-hmm. Til sokker fordi du får to nøster nedi. 50 grams nøster. Og det akkurat passet til sokker. Så den ble jeg veldig fornøyd med. Så den tenkte jeg... Det der er sommer på Nordmøre. Ja, sommer på Nordmøre, ja. Og Trøndelag, og Trøndelag. Kanskje hele Vest-Norge, for alt jeg vet. Det er ikke Skien. Så den er passe fin. Så jeg sydd mer klokkestrenger. Jeg har jo en del klokkestrenger. Så jeg har jo sydd noen av de. Her har du en klokkestreng. Og de så koselige. Jeg må bare si, jeg tror jeg vet hvorfor folk liker det. Du, på Midtnorsk, og du solgte veldig mange av de. Jeg tror det de der følelsene folk får inni seg når de ser på det der. At det noe sånn bestemor, noe koselig, noe sånn retro og godt og trygt som ikke eksisterer lenger. Som får sånn fin, tror du ikke det? Ja, her det pute som ble... Og da den blå bak. Den var kul, den var litt annerledes. Den var kjempefin. Den litt annerledes, ja. For det var rett og slett en lite pute. Og så takk jeg bare å si det. Vet du at jeg blir så fristet til å kjøpe mye av fire. Jeg har så mange prosjektvesker. Her er det en som var litt større, og som var litt mer robust. Så tenkte jeg, den får oransje nedi. Kult. Så den er mye større, da. Oransje er sånn energigivende farge. Sånn. Det var de som jeg hadde av det, og så har jeg drivet og forsket ut, fordi jeg vil ha glidelåsen nedi. Jeg vil ha glidelåsen inni. Ja. Og det driver jeg forsket ut nå. Så nå har jeg sydd en del væske med det. Og det den der. Den har to lommer. To lommer på utsida. Og jeg husker ikke om man har lommer inni. De klokkestrengposene har ikke lommer inni, for de så korte og lave. Jo, to sett med lommer inni på den der. Så den er... Det var et broderi. Utrolig nydelig. Jeg er veldig fornøyd. Så hadde vi et nytt broderi, som jeg lagde med samme åpningen. Her har jeg faktisk brun glidelås inni, for jeg valgte brun glidelås foran. Her har du også, her har du bare ett sett med lommer inni. Den er litt mindre. Og så har du mørk bakside og mørk bånd. Jeg tenker at skal du sette den på gulvet, så er det jo greit da. Og der er det fugler på den broderien. Og der har du en sånn glidelås som går helt åpent opp. Så du har jeg ville ha hele bredden i strikkeposen. Jeg liker ikke de der som lukte, som du må slite for å få ned i. Og så bruker jeg ull på det som lange
hanker. Og det var faktisk også Mari som har vært med her noen ganger, som sa det når vi var på Hansgården. Ja, jeg husker det. Hun sa det at de glatte bånda, de sklir av skuldra, ja, men ulla henger. Ja. Derfor så har jeg nå gjort som Mari sa, jeg bruker kun ull på lange. Ja, det stemmer det. Hun har et bra poeng der. Men jeg har en sånn, men jeg bruker den for det, men den er... Ja, men hun har et godt poeng på den, altså. Her har jeg, måtte jeg si enda en, den her har dobbelt lomme inni, og den det er et broderi som faktisk ikke ferdig brodert. Det bare stramma en som rundt her. Så det litt sånn, jeg bruker bare det jeg får, bruker ikke. Ellers så blir det litt dyrere væske hvis du skal sitte og brodere det. Ja, brodere det, så har du ikke råd til å kjøpe den, tenker jeg. Men det er en sånn en, og der det en til. Det akkurat den samme. Her det ikke lommeri. Så det litt opp og ned hva de har av lommer og ikke. Det varierer litt. Og så har jeg noen små, da. Selger du disse her, eller? Ja, noe av det skal selges. Ja. Og noe av det skal være med til Hansgården. Jeg regner med det at det blir med... Ja. Vi skal jo på Hansgården neste helg. Vi skal ha kurshelg. Ja. Neste helg skal vi på Hansgården, og da må vi ha litt strikkeposutvalg. Så det kommer ikke... Heldiggriser, de som skal dit og være førstemann til Mølla. Ja, de er førstemann til Mølla. Så jeg selger nok ikke noen ting før etter det. Det var greit gjort, da. Her det et broderi, og det ser ut som det en hjort. Ja. Tror jeg. Og så det med en liten lomme. Liten lomme her. Så, og så det ikke, jeg tror ikke det noen lommer nedi den, nei. Ikke lommer nedi den, nei. Og der har du litt sånn fôr, marmorfôr nedi. Og så det et litt mindre broderi. Det blir en litt mindre pose. Og så det et lite broderi som jeg la på litt natur, ull, og så bomull bak. For jeg bruker ofte ull sammen med broderiene. Men dette her et tynn strammet broderi, så der brukte jeg litt annet på baksida. Med glidelås opp. Bittesmå sting. Ja, det bittesmå sting. Se på de som har sydd det her. Herlighet. Og så fikk jeg et utrolig skjevt broderi. Ja, og det har jeg brukt så mye tid på for å prøve å få rett. Og det var så skjevt. Og jeg har dratt og dratt og dratt. Og her har du en ny lomme, for her har du lomme på sida. Ja. Så du har glidelåsen er stående. Du, kan jeg få lov til å kjøpe den som julegave? Ja. Nei, da må jeg stille meg i kø sammen med de andre på Hansgården neste helg. Ja, du har en datter som veldig interessant til hest. Ja, og hun ser ikke på her, for å si det sånn. Så... Men strikker av det? Nei, man kan bruke den til andre ting. Ja, du kan bruke den til andre ting. Du kan bruke den til reisepose og trusepose. Og du kan bruke den til litt av hvert. Ja. Den veldig fin. Jeg synes den ble veldig fin. Veldig fin i de fargene. Jeg tenker at det her kan du brukes til alt mulig. Alt også, ja, du kan bruke det masse rart. Mm. Så du kan ha kosmetikk-tingene dine når du skal ut og reise, og du kan bruke det masse rart. Ja. Så det det jeg har sydd ferdig. Jeg har sydd en ting til, men der har jeg litt... Jeg kan jo gå direkte over til pågående prosjekt, da. Ja. Fordi at dette her også sydd, men denne her, den Tova. Ja, den vasket jeg i ullvask, men den fortsatt tova. Ja, hvorfor ville du... Nei, jeg vet ikke hvorfor den det. Ja, den bare reagerte litt feil. Ja, den reagerte litt feil på vaskingen, ja, men, kan du si. Ja. Mm. Så den ble tova, og det, jeg skjønner ikke hvorfor, men det skjer faktisk. Det skjer, men det kan være at den her har vært vasket før, og så at jeg nå vasket den på ullvask, at han faktisk altså, at han da tova. Slo inn gamle synder. Ja. Det kan hende. Noe såpe eller noe, eller... Nei, det såpe skal ikke ha noe betydning. Men det helt merkelig. Ja. Da tenkte jeg, da tar jeg en selv. Og det jo litt mine farger. Ja, visst, absolutt. Ja. Ja. Jeg jo ferdig med å gå over på turkis, vet du. Ja. Så jeg driver og jobber med huet. Det ender opp i pasteller, tenker jeg. Ja. Da kan du overta prinsessestilen min en vakker dag. Det jo, de klokkestrengposene jo laget med lang snor. Mm. Og langt fordi at da kan du brette den der og bruke det som en pose. Ja. Og så det jo annerledes. Det brei bånd, altså bunnen sydd inn på siden. Så den jo bare rett og slett brettet inn når du syr. Fordi at jeg synes de båndene veldig fine, og jeg synes de dekorativt. Så det sånn jeg liker å lage det. Mm. Mm. Så, og klokkestrengposen ligger det
trinn for trinn inn I strikkeposegrupp. Jeg må si at jeg har hatt symaskiner fremme av, men det var for å fikse på et sengetøy som drev og gikk opp I søvn. Ja. Så det, det kan jeg da. Og så skal jo vi kanskje ha noen sømmarrangement I fremtiden. Ja. Så jeg driver og drømmer litt. Jeg dagdrømmer, men jeg gjør ikke så mye med søvn. Nei, jeg lover dagdrømmer. Ja, men... Men da kan jeg gå over på hva vi strikker på da. Ja. Jeg strikker jo... Jeg kjøpte Bambino. Garnet. Vi har jo fått vikinggarn hjemme. Garnbutikken vår var nedlagt, og da tok matbutikken inn vikinggarn. Ja. Ja, hva skal jeg si om det garnet da? Sylglatt. Er det greit å si det? Så glatt at jeg klarer ikke å strikke det på ski og gupinner, for det blir rett og slett for glatt. Og det på grensen på Addi også, at det for glatt. Men det blir jo et nydelig produkt. Ja, Og det jo, altså... For noen ganger så må du tenke på det også. Ja, altså du må på en måte bare tenke at ja, dette her må du bare strikke. Fordi at det, altså, det blir jo så deilig, det produktet. Kjempefint. Nå har vi skikkelig... Det ble litt krøll her. Jeg tok det over på lang pinne, så ikke det skulle dra seg ut når jeg skulle vise det fram. Skal jeg... Dette her da det ene nye sjalet, som jeg driver og jobber med. Og det jo det som har den podcasten. Ja, det utrolig. Det blir jo veldig deilig som sjal, men jeg skjønner at det ikke nydelig, godt å strikke av. Men det jo sylglatt. Ja. Så det altså... Så jeg veldig spent på når jeg skal feste trådene, men... Ja. Altså, altså litt lange tråd, da. Ja, nei, det jeg gjør at jeg fester tråden, og så klipper jeg den ikke av, men jeg knyter på med en spesiell knute, så knyter jeg på sytråd, og så fester jeg sytråden litt lenger bort. Oh. Det gjør jeg når jeg har sånne glatte stoffer som viskose, ja. Ja. For det jo egentlig en viskose. Ja. Eller det laget etter viskosemetoden, ja. Og fibrene bambus. Det derfor det så deilig. Mm. Ja. Så, så det deilig, deilig, blir veldig deilig stoff av det, altså. Utrolig fint. Men det problemet med å, Så dette her kommer jeg aldri til å bruke korn til kornet, for å si det sånn, for det alt for glatt til å kunne feste tråd. Mm. For der du avhengig av å måtte feste de ordentlig. Så... Men jeg bruker som sagt litt sytrå når jeg skal feste på slutten av det. Så jeg sikker på at det sitter. For det her sånn at vær så god skli opp. Altså. Så, men jeg knyter jo også en knute, ja, da. En vevknute. Når jeg tar det. Den vevknute? Den har jeg på bloggen min, men kanskje vi skulle ta spilten inn. For det... Jeg har ikke hørt det ordet før. Det en låseknute. Ja. Du låser den. Mm. Og den kan du bruke på viskose og bomull. Sånne type stoffer. Du kan ikke bruke det på ull. Fordi at ull et levende materiale. Og det sklir. Det går opp igjen. Mm. Men på bomull og viskose så funker den. Så den bruker jeg, og så fester jeg tråden I tillegg. Så nå har jeg snart strikket opp et nøste. Her var det faktisk knute på... Det var knute på det. Der var det knute. Å, det irriterer oss. Så jeg på første nøste. Da blir det litt sånn... Ja, og særlig når det vanskelig å feste tråden og knute på. Ja, da blir jeg litt sånn... Så gadde jeg ikke rekke ned. Her driver jeg på den nye versjonen av det sjalet, da. Så her... Nå har jeg... Skal jeg strikke den her for siste gang? Det strikker jeg håndfarget finhull, som jeg farger selv. Mm. Mm-hmm. Så det det jeg driver med nå. På det sjalet. Det masse garn nede I den posen her. Ja. Til det. Kan jeg vise frem en ting, for nå har jeg kommet til enda en omgang. Ja. Jeg strikker et løvlig sjal til. Jeg bare resignert. Altså, jeg har masse fine garn sjalnester, men når jeg skulle strikke og ha med på tog oppover, Så bare begynte jeg på noe nytt som jeg kan strikke søvne. Sånn ser løvlig sjal ut I en helt sånn oppstartsfase. Mm. Og igjen så strikker jeg med Værbits håndfarget finhull. Og det heter Grønne hoser. Værbit veldig morsomme navnet. Det noen sånne referanser alltid. Mm. Sånn hoser. Grønne hoser, ikke sikkert alle vet hva engang. Hoser noen slags bukser. Mm. Og så en sånn grønn farge finhull. Den her fargen framhever tror jeg alt annet den får ved siden av seg. Ja, en av mine fineste kofter jeg strikket med den her, ja. Som jeg synes var litt kjedelig da jeg valgte, men jeg fant ut at det var fint sammen. Og så har jeg det, jeg snakker ikke så mye om veskene mine da, men jeg har det I en liten sånn, hva heter den, du kan gå og strikke, og den, vet du hvem som har sydd den? Det designeren Wenche Roald.
Hun hadde nemlig med seg den, så når vi møttes hos garnfeene, og etterpå hos kusina mi, som dere har sett i forrige episode, så hadde hun sydd, så hadde med seg den. Så kult. Så det var gave fra Wenche. Tusen takk. Jeg har noe annet også som jeg har fått. Nå har det kommet mønster på den, både strikka og hekla. Strikka og hekla? Ligger på deg, vil du? Strikke sånne? Ja, det synes du sånn. Strikka og hekla. Ja, nå har jeg så masse, så jeg skal ikke lage flere, men den var veldig koselig, og det var jo... Så den har jeg hatt siden jeg fikk den. Jeg har mer opp, men... Ja, jeg har mye. Jeg har mer opp, jeg begynte med et prosjekt på å hekle handskarstjerna i corner to corner. Oh, ja. Filet. Og så prøvde jeg først med å lage kant rundt med høl, slik at jeg fylte stjerna, og jeg endte opp med det her, men jeg fortsatt ikke fornøyd, så dette her sånn et prøveprosjekt, da. Som jeg tenker at jeg skulle hekle i farger, og så skulle jeg hekle i det, og så, nei, det ble ikke noe av det. Så det sånn, det her sånn skammens pose. Skammens pose. Med, som en klokkestreng da, med røde farger. En klokkestrengpose. Ja, jeg ville jo heller kalle det for, vet du hva Henrik Ibsen sa? Der utgangspunktet ser ut, er galest, kan resultatet bli mest original, eller bli originalest, eller sånn noe. Ja. Ikke sant? Sånn at når du har et litt sånn, du vet ikke helt hvor det går. Nei, jeg vet ikke helt hvor det ender enn. Vi får se hvor det ender. Ja, men det vel gøy. Det ikke det du liker å holde på med? Jo, jeg liker det. Ja. Så har jeg strikket. Ikke noe skamme seg over det. Så har jeg strikket en katt. Ja, hva det for noe? Den har ikke sett. Jo, du har sett. Vi har fått bilder på Messenger. En katt, som vi har strikket. Nå husker jeg ikke helt... Og så har jeg tatt midten, og så har jeg begynt å strikke frem og tilbake, og da ser du hva det er. Og det er sjal? Ja. Enda et, ja. Ja. Ja da. Bare sur jeg nå. Og flere sjal på pinnene, så. Her er det ikke noe problem. Her er det nok sjal på pinnene. Ja, dere skjønner vel hvorfor jeg resignert på å være ikke strikke så mye sjal? Du gjør det vanskelig. Du gjør det vanskelig for meg. Ja. Så nå strikker jeg frem og tilbake. Så her har jeg strikket opp masker på en side, og så strikker jeg frem og tilbake. Startet med kanten her da. Her startet jeg. Jeg strikket kanten, ja. Ja. Strikket kanten sånn, og så strikker jeg. Og her ser du det også podcastmønstret. Ja, vet. Så det den store slageren i år. Og hvorfor heter det podcastmønstret? Fordi kluten ble langt til podcasttreffet. Ja. Jeg tenker, hvis den sitter og hører på det her, så må det... Det er jo en del sånn intern jargong. Ja. Handskarstjerna, det jo fra... Du har laget mønster. Det laget mønster. Til mønster til her, ja. Og så mye av dette her kommer også fra putene dine, som du refererer til en del også. Ja. Så her er det en, rett og slett en sånn en. Og det strikker jeg på. Det er finull, 401. Og så er det Fjord Fibers. Oh, ja. Og det er Fox Aware. Den ser sånn ut. Så det er et sjal jeg strikker litt på innmellom. Det, altså, når det blir bare rettstrikk sånn, så blir det så kjedelig. Og da er det sånn der, da går den fort ned i kassa for meg. Det her var noe jeg bare hadde lagt der nede. Men jeg har en ting til som har i forbindelse med det sjalet. Skal vi se, der ligger prøvelappen. Så her, vet du, nå driver jeg og forsker ut videre. Se her. Ja, men den kjenner jeg ikke. Nei, den har du ikke sett. Det her er rett og slett samme, det er podcastmønstret på siden, men nå går det vekk fra hverandre. Så nå har jeg snudd det motsatt vei, slik at jeg får det ut på sidene, og så har jeg flette, og så skal jeg inn med et eller annet sjal i midten. Så dette her blir et sånt sjal som har ting på hver side, og så sprer det seg ut til å bli og gå inn. Ja. Men jeg har ikke helt bestemt meg hva jeg skal inn i, og hvordan jeg skal øke. Derfor så ligger det der. Og dette her er, når jeg testrikker, eller lager prøvelapper, så bruker jeg ofte rester av finhull. Fordi at finhulla, den kan du rekke opp 400 ganger uten at det skjer noen ting med den. Det er sant. Derfor så er det veldig greit å bruke finhull til å teste ut ting. Fordi du ødelegger faktisk ikke garnet. Og det gjør du på veldig mange andre ting, så ødelegger du garnet. Det blir slitt. Ja, så det, liksom, det setter seg i hverandre. Ja. Det blir sånne små knurver, ja. Ja. Men det gjør det ikke med finhull. Så finhull er et garn jeg ofte bruker til å teste ut. Så det er en ny test. Og så har jeg mer nytt. Jeg har litt, ja, og du får bare si fra når du... Er du ferdig? ja, nei, det spiller ikke noen rolle. Dette her er faktisk noe garn som er fra Ice Yarn. Det er Baby Summer. Det er et garn jeg
har brukt ekstremt mye av. Jeg har mye av det også. Hører ikke så mye sånn ice. Ice i hjørnet? Ja, nei. Det vel på grunn av moms og en del utenlands. Ja, det utenlandsk. Dette her skal bli et babyteppe. Et veldig enkelt babyteppe. Med corner to corner og corner to corner filet. Mm. Veldig enkelt. Som jeg skal lage, som det blir, det er starten, jeg hekler starten, beskriver den på første delen, og så det diagram videre. Så det Fordi på heklemønster, eller på strikkemønster også, så når det struktur, så kan man på en måte velge om man skriver det ut i tekst, eller om man lager diagram. Og så de som da skal ta imot mønstret, noen av de vant til det ene, og noen vant til det andre, og noen ganger så står det kanskje begge deler. Ja. Men det står ikke hele mønstret, står ikke på teksten, for det blir jo en hel bok. Det blir jo samlede verker nesten, som det blir veldig masse. Ja, det blir enormt. Altså, ja. Du kan ikke skrive hele det greiene her, for det blir for voldsomt. Ja. For teppet her. Ja, for det stort teppe, og det jo repetisjoner. Ja. Ja. Så jeg tenker at jeg bruker borti 8 nøster, ikke sant? Og da jo mye. Det vi jobber med nå, som jeg har snakket med en av testeren min om, Kristin Slettum, som jeg ofte nevner, hun tester mye for meg. Og det vi snakket om i dag på turen hit, det var å hekle nå corner-to-corner-delene i filethekling. Slik at du kan hekle begge deler. Du kan hekle til corner-to-corner eller i filet. Men jeg hekler så løst at jeg sliter med å hekle filet. Så det jeg skal gjøre nå er at jeg skal bestille alv fra Hillesvåg, og så skal jeg prøve å hekle det. Den er veldig tynn og fin, ja. Ja, for den er veldig tynn. Og jeg har prøvehekla litt i alv, og det fungerer helt utmerket i forhold til at jeg hekler med lammeull eller finull. For lammeulla er tynnere enn finulla. Ja, ja. Altså at jeg klarer å få det til å bli riktig. Hadde jeg hekla med finull, så kunne jeg brukt lammeull til å hekle filet. Men ja, siden jeg bruker lammeull, så må jeg ned på en tynnere enn, og da har jeg prøvd noe med alv. Så... Ja. Så det skal jeg prøve ut nå. Så skal hun få lov å prøve ut med sin heklefasthet, for hun hekler mye strammere enn meg. Så vi skal jobbe litt med det nå fremover. Det kan i det hele tatt slå et lite slag for hekling. Ja. Jeg så at det kom et nytt hekleblad fra familien. Jeg klarer aldri å la være å kjøpe det. Jeg synes det artig å ha. Ja, og det så mye fint, og det går litt fortere. Altså, ting bygger fortere i hekling. Hvis du hekler staver, så bygger det mye fortere enn en omgang med rett strikk. Så hvis det noe, så kan det liksom være litt artig å prøve. Ja. Ja. Skal jeg få... Ja, vær så god. Skal vi se. Jeg har litt forskjellig. Jeg tenkte siden du snakket om sjal som driver av at den jobber fra siden... Så skal jeg vise... Det var Wenche Roald igjen. Jeg traff jo Wenche Roald i sommer. Og da hadde jeg allerede startet på noe som heter Mettes sjal. Og det er litt vanskelig å se, for nå ser det jo ikke noe fint ut i det hele tatt når det sånn. Men dette her et hølmønster, og på den ene siden så det liksom disse bladene, og på den andre siden så det mer som en kant. Så her skal jeg plukke opp, og så skal jeg strikke riller hvor jeg feller, sånn at det blir et, litt sånn som du liker, langt og smalt. Litt sånn bua inn da. Der begynner du i midten og strikker utover, eller? Nei, det vet jeg ikke. Det så langt. Har ikke du lest det lenge, da? Nei, fordi... Og dette her jeg sitter med på toget, jeg fant ut det tok omtrent en halv time å strikke diagrammet, for det var noe med at når vi skulle bytte og bytte og bytte og bytte og bytte og bytte. Men det veldig fint sånn togstrikk når du sitter der likevel, og det ikke skjer noe. Men jeg har på en måte ikke fått hjemme i Skien, klarte jeg ikke å strikke så mye, fordi der hadde jeg folk rundt meg stort sett hele tiden. Men det her blir veldig fint, og jeg vet at det blir fint på virkelig, fordi da Wenche var sammen med, så hadde hun med seg et sjal som hadde strikket, og det var helt nydelig. Og fordi det veldig tynt garn, apropos det du snakker om tynt garn, det saga, og det enda tynnere enn lammull. Det lammull da, det New Zealandsk lammull fra Fikkolana. 300, og det 50 meter mer. Ja, så det, og det så mykt. Det også så deilig. Og det var det jeg så at hun, Wenche, la ut et bilde av Mettesjal i lilla, sånn, at jeg tenkte bare, dette her har jeg. Og dette er faktisk marsipan, den fargen som nesten alle snakker om, eller gjorde før. Nå tenkte jeg at det hadde jeg liggans. For det her jeg sitter og klemt på hos Yvonne, og så liksom bare, ja, måtte jeg ha. Men det går litt sent også, det at jeg må følge med. Og nå i det siste...
Jeg tenker vi kunne jo tatt en liten sånn der, hva skjer I livet siden sist? Det har jeg litt å si. Men jeg har liksom hatt huet mitt veldig fullt, så dette her litt sånn langtidsprosjekt da. Mm-hmm. Og når vi snakker om Wenche Roald, så har jeg en testtrikk som jeg spurte, og jeg skal vel ikke vise fram den, og så sa hun, jo da, det går helt fint. Så da gjør jeg det. Fordi når vi var sammen den dagen, så hadde hun på seg en veldig fin jakke, og så spurte jo vi da, dette her var jo I kvelde, så der satt jo Tor Etan Vrang, og der satt også Tone Heidi som har garnfjene, og selveste Wenche Roald, var det som Ingel sa, vi Wenche Roald, liksom, det var litt morsomt, for de har strikket mye av hun. Vi bare, hva slags kofte det? Og da sa hun, eller jeg skal vise baksida, da en heter Flora, hvis du kan hjelpe meg å holde, fordi du ser blomstene nederst her, og så det bladene oppe, men det ikke sånn veldig sånn, det jo symmetrisk, men det litt sånn, Ja. Mer som en sånn, hva skal jeg si, det ikke sånn strengt mønster hvor det liksom veldig stilisert. Og jeg har da valgt å bruke gråmelert ask som jeg har farget til denne her rosa lilla, og så bruker jeg en utgått farge ask som I denne fargen her. Og strikker. Og det ble fint sammen. Ja, jeg synes det ble veldig fint, og det ble litt sånn delikat, det blir ikke de der markerte skillene, men det også går an å strikke I enda høyere kontrast. Men jeg, synes, jeg ikke så veldig glad I den der knallkontrasten. Ja. Nei, faktisk, jeg synes det både og. Men ja, men det, noen, her, altså noen kofter veldig fine, men andre synes jeg veldig fine når de ikke har den. Og siden det ensfarget, så ville jeg legge til en kontrast nederst, og det var greit, sa hun, så da har jeg gjort det. Men jeg strikket jo da ovenfra ned, og nå hadde det ikke vært for den puta som jeg strikket som en tulling på nå for å bli ferdig, så hadde jeg jo kanskje kommet litt lenger på den her. Men det jo ikke noe sånn kjempestress. Mønstret kommer ut I august en gang nå. Det var fint. Ja, veldig fint. Så nå det jo liksom bare rett ned med armen og rett ned på bolen da. Og den skal ikke være så lang I mønstret. Og jeg pleier jo alltid å strikke ting litt lenger, men jeg lurer på om jeg faktisk skal stoppe, sånn at den blir liksom litt oppe I midja her da. Prøve det til en forandring. Jeg har veldig mange kofter, men jeg skal gjemme si jeg bruker de også. Altså, jeg bruker jo det hele tiden. Jeg bruker jo kofter og jakker hele tiden. Jeg jo så varm av meg at jeg nødt til å prøve å bruke, jeg kan ikke bruke gensere. For det, Nei, jeg synes det Men jeg har litt gensere, men jeg bruker det ikke mye. Det her kommer som både genser og jakke, men jeg foretrekker alltid da jakke, når jeg kan velge. Så det noe jeg som, den lett å strikke på. Jeg hadde jo egentlig noen andre ting jeg skulle strikke, her en annen kjærestlint kofte også, som ligger klar, men I tinde, den noe jeg skal ta fram når jeg ferdig den der. Ja, jeg finner fram litt baby merino, ja. I farge 41. Den litt sånn bringebær, jo. Den tendens til å bli rosa. Og her lager jeg et teppe. Et babyteppe. Og det har en sånn... Jeg klarte å hekle, vet du. Jeg klarte å hekle den her firkanten inni, og den glemte jeg å hekle på neste. Så jeg fant ut at da designeren gjør som han vil, jeg lager dem I hjørnene. Åja. Du må huske det da. Du må huske det at jeg skal ha det med hjørnet. Dette her kommer til å hete Hansgars teppe. Og du store min. Ja, det et babyteppe. Ja vel. Og det kommer til å bli Hansgars stjerna midt I teppet. Ja. Så når jeg kommer nå, jeg på 1, 2, 3, 4, når jeg kommer dit, midt I den, på nummer 5, så det, skal jeg 8 masker ut derfra. Ja, for du, nå må du vite når du skal begynne på den. Ja. Så det blir Hansgars-teppet. Jeg så heldig. Jeg får jo så masse fine ting oppkant til gården. Ja. Det jo helt ufattelig. Så det blir et babyteppe. Ja. Og det skal vi prøve å hekle I... Har du bestilt baby på Hansgars? Ja, jeg har bestilt baby på Hansgars. Så spennende, Hans. Ja. Her det ting jeg ikke vet. Ja. Litt konspirasjon med datteren din her. Ja, for det ikke meg. Ja, nei. Neida, det må være tull det da. Hadde ikke noen planer om det. Nei. Nei, nå må vi ikke sette ut noen rykter. Nei, da vet du mer enn meg. Det tror jeg ikke du gjør. Har du mer da? Ja, du har noe jeg håper... det bare tull at det ikke er ferdig, men det kanskje litt sånn... det litt drass å ta det fram nå, fordi det nesten ferdig. Min første petit nittstrikk, altså hele verden har jo strikket... Alle hadde strikket skappel før jeg kom I gang, og nå har alle strikket petit nitt, nå jeg I gang også. Det her en eller annen slags... det her mohair? Tuller jeg nå? Og nå husker jeg ikke hva det heter en gang. Det heter Novise Cardigan Chunk Edition. Sitter jeg og vifter med mohair nå. Nei, mohair, så jeg mener alpaka.
gud, nå husker jeg, vet du hva? Noen ganger på sommeren så føler jeg, eller kanskje i det hele tatt, sånn blackout, merino, ja. Ja, det litt alpaka, men ikke så mye. Ja, men da kan du vise det frem da, Setoso, sånn kabelspinnegarn, sammen med Tilia. Så dette her blir jo fint, og det nesten ferdig. Ja, nesten, hva skal jeg si? Det ikke mange, veldig mange timers arbeid. Nei, det går jo fort. Men det noe med det der å dra det frem. Og så, men de temperaturene vi har her nå, så det helt, helt greit å strekke sånn. Innenfor. Ja. Her en av de væskene som jeg tror Mari snakket om. Ja. Fordi at som, væske fantastisk, men den litt glatt. Ja, den litt men den jo så fin. Men den jo såpass kort at det ikke noe å... Men den ikke til å over skuldrene. Nei, det ikke nei, det. Så de som kortere bruker jeg den på. Ja. Jeg bruker det på klokkestrengposene. Ja. For de har ikke lange, de har ikke lange hanker. Det kort. Ja. Jeg rydda veska mi, eller sekken min, og så gikk jeg over til veske. Og da fant jeg noe, vet du. Er det overraskelser? Ja, det var overraskelser, for der lå det en ugleklut i gul. Ja, ja. Som jeg tror jeg startet på, hvertfall for et år siden. Påske. Påsken for et år siden, eller sånt, tror jeg. Jeg strikker videre på den her, jeg. Ja, så her det... Det må jeg se å få gjort ferdig, da. Ja. Og så har jeg jo strikket et par pulsvanter til, begynte jeg på i går. Samme, samme som de andre, for jeg har jo fortsatt litt garn igjen. Jeg har jo fortsatt, skal vi se, jeg har det, her det, til tomler. Skal jeg, Jeg har jo fortsatt det igjen, og jeg har det. Så jeg tenker jeg holder i hvert fall til et par til. Mm. Og det jo den tynne linen, det 86. 85-61, og kidsilken nummer 34. Det veldig ton i ton, da. Ja, veldig ton i ton. Mm. Så fordi genserne har jo natur og grønn. Ja. Men dette her bare grønn. Mm. Så. Så har jeg altså begynt på et nytt babyteppe. Det ikke... Nei, men det, den, jeg må bare si i tilfelle noen tenker nå. Hvorfor strikker de bare det samme igjen og igjen? Ja, det det. Vi lar vår styre at det vi har lyst til å strikke. Og da blir det litt sånn. Åh. Bamser? Veldig babyteppe. Det nesten ja, bamser. Bedre. Ja. Ja. Babyteppe og sjal. Jeg skjønner jo god forståelse for det, altså. Ja, det det var søt, ja. Ja, det blir søt. Ja. Her det baby merino. Nei, det faktisk også... Dette her baby panda med svart ja. Huk fra Rema. Ja, den har vi den betalt, kjent med. Ikke betalt så stort for. Kjøpte en god del, og da tenker jeg da kan vi lage babyteppe ja. Og hvit, men jeg tenker at det som bra merin. Med både sjal og babyteppe er at de så anvendelige ja. Og her hekler jeg faktisk også her hekler jeg rader ja. Så her kommer det en ny rad det kommer to rader oppå ja, så du ikke har alltid ja, fanget for da blir det ikke så mye tråder det er jo det som er fordelen det blir ikke så mye det blir ikke så mye tråder nei ikke sant ja. Man må ikke feste da ja, det blir jo litt da mm. ja, ja. Men det ikke noe... Ja, jeg synes ikke det er så ille å feste tråd, egentlig. Neida, det ikke noe problem med å feste tråd. Det går helt fint. Ja? Jeg har noen ting til. Jeg sitter og ser på klokka litt. Jeg har to ting til, jeg nå. Jeg har tre. Ja, det kan du ta en da. Ikke så veldig mye. Dette her, jeg har strikket litt på den sin sist, men ikke sånn kjempe mye. Men det den der podkluten din i litt sånn oversize. Babyteppe, tenkte jeg. Men jeg vet ikke hvem som skal få den, og hvem som liker sånn rosa, men det bjørkgarnet, som jeg synes godt å strikke med. Jeg har hørt noen som har sagt ikke likte det, var det deg? Det deler seg så inn. Ja, men jeg synes det deilig. Men jeg synes det veldig glatt. Det blir jo det samme som bambino. Ja, men jeg vet ikke, jeg liker i hvert fall å strikke med det. Og det, sånn dere ser det, det jo det mønstret dere har sett. Igjen og igjen. Men det veldig godt til baby, da. Er ikke det bomull og ull? Er det bomull? Ja, bjørk er kanskje bomull og ull, ja. Ja. Så dette her synes jeg, og jeg har litt flere farger også, men det var bare rosa jeg hadde nok. I nok, ja. For det går som regel 7-8 nøster på ja. Et nøste bjørk, ja. Det er viking, og det er bomull og ull, ja. Merino. Det var jeg ganske sikker på. Ja. Det er bambu og bambino men, som du, er... Det som er litt dumt viskos. Når man... Ja, å snakke med for alle... Når jeg holder på med flere sånne tepper, for det merket jeg strikket den, samtidig som jeg strikket den. Og så har jeg liksom ikke mønster nede i posen. Og da må du på en måte, da må du tenke litt, altså. Bare skru om hodet. Ja, men det jeg strevet litt når jeg kom tilbake til den der, så var det her igjen. Kast, var det løst av? Var det, skal jeg dra over? Skal jeg bare, det er litt dumt med å drive og strikke så mye samtidig. Må jeg bare si. Jeg prøvde å ha det med på midtnorsk, og tror jeg hadde...
ikke hvem av de hadde, men da rota jeg. Det for mye prating funker ikke for meg. Ja, jeg farget, har jo farget garn da. Ja. For en stund siden, det her er, dette er kidsilk. Kidsilk fra Drops. Ja, nå fyker de lufta her. Nå fyker de lufta. Og her strikker jeg. På pinne 4. Og det en tråd med kidsilk. På halve 10. Du, dette her er, blir jo sånne, blir sånn, sånn engleklær. Ja. Fin. Jeg var veldig spent når jeg begynte. For jeg måtte jobbe litt for å finne riktig strikkfasthet i forhold til både høyde og bredde. Fordi du skal ikke, her er det ikke bare bredden som er viktig. Fordi at du må ha langt nok stykke. Ja, for det, også, det er en tråd. Det er en tråd, ja. En tråd. Du må ha langt nok stykke fra halsen og ned til der du skal ta opp endene. Ja. Så du må ikke bare ha rett strikkefasthet i bredden, du må ha høyden også. Ja, så du må passe på. Mm. Så tenkte jeg, ja, men det her har jeg lyst til å prøve. Jeg vet ikke, vise. Så da gjorde vi det. Vi får liksom lyset gjennom. Ja, det regner med at det altså, vises bedre enn det, det helt, vi... Det er helt flortynt. Ja. Så... Det fant jeg at, ja, men det kan du bare prøve. Den har jeg prøvd, og den passer perfekt. Mm, det blir veldig gjennomsiktig da, du må ha noe under. Jeg måtte strikke en omgang til. Ja. Denne her skal jeg ha til den kjolen som jeg hadde med inn på Rema. Mm. Ja, jeg hadde kjole på meg, og den er i de fargene, fargene til den. Ja. Så den skal jeg ha, som en sånn over, når det er litt kaldt. Ja. Mm. Det hender jo at det er det på våre trakter. Ja. Så det en tråd med kidsilk. Og jeg liker kidsilk, både fra vikinggarn og fra drops, og pløm fra Rema, fordi den har, de har ikke ull i seg. Mm-hmm. Fordi med ull, de stikker på meg. Jeg strikker veldig lite med kidsilk, jeg har veldig lite meninger om det, egentlig. Ja. Vet du hva jeg har fått? Jeg strikker litt, da. Ja, du strikker litt. Jeg har fått noe mer, som er sydd. Se på noe her. Nei. Da jeg var på telespinn, jeg trodde det, det var jo så... Nei! Kanskje det en oppi der også, det har jeg glemt å sjekke. Nei, der er det, det var disse to da. Da jeg var på telespinn, som dere har sett i forrige episode, så var det to som meldte seg, i tillegg til at jeg tok med tante, og hun ene heter Bente Hellstrøm Nyseth, og hun hadde 70-årsdag den dagen, det visste ikke vi. Oh. Ja, så, men det var hun som hadde gave til vars, da. Men hun hadde ikke sagt hun hadde bursdag. Så. Og da fikk jeg disse her. Utrolig morsomt. Ja. Utflyttet tjenestdame, altså, veldig koselig dame. Skikkelig tøffe. Ja, det var, det, for det, veldig mye av det vi har er liksom litt søtt, eller det er retro, men det der var veldig skikkelig sånn kul. Morsomt. Ja, dritkul. Ja, det var kjempefint. Ja. Så det var gøy. Ja. Så det har kommet litt sånn til den også. Men det siste tingen jeg har å vise er at jeg strikket jo disse lysa sokkene til Sofia Kammerbarn. De har jeg vist frem, de har jeg ikke akkurat tatt her, men det er litt sånn samme konstruksjonen da, som disse her julesokkene som jeg begynte på så sent i forhold at jeg skjønte jo at jeg ikke ble ferdig med dette jul, men jeg har en litt sånn svakhet for jul om sommeren, hvis du skjønner, jeg vet ikke om du kjenner til den type, nå er det lenge til jul, det er ikke noe stress eller noe, men jeg tok frem de her igjen, og det er koselig altså å strikke sånn nå, det synes jeg er helt supert, så nå skal det bli, dette her er Heart of the Forest, det er et hjerte under her, så jeg dagdrømmer litt. Jeg liker, jeg litt sånn nostalgisk anlag, så jeg drømmer alltid til det som ikke er. Så nå drømmer jeg litt om jul. Ja? Ja da. Jeg strikker kofte, ja da. Ja, den hadde du med på Rauma-turen vår. Ja. Jeg fikk to nøster med Kevny, av en som på besøk hos meg. Og så fant jeg ut at den jeg har kofte i. Og så hadde jeg jo den her, som jeg kjøpt på Kone, det er finhull. Fra Rauma. Og så fant jeg ut at nei, jeg skal ha den der knallblå ved siden av. Det ble veldig fine. Men det er litt sånn 80-tals. Ja, litt sånn 80-tallet. Ja, det er det. Og den har jo, også, den har jo grønn, den kjenner her. Ja. Så sier jeg, ja, ja, men det går sikkert bra. Ja, det er kjempefint. Det ble jo litt fresjere da. Ja, det blir veldig fresj. Ja. Det blir veldig, ja. Og den er jo fra boka strikk glade farger, eller strikk med glade farger. Ja. Den fra Gaud Augusta. Ja, ja, hun var masse fint. Masse fine plagg inni de to bøkene hennes. Ja. Blir det fana hele veien? Det er fana, ja. Ja, det blir liksom ikke noen krumpspring. Nei, denne gangen blir det ikke krumpspring. Ja, det er fargene som er krumpspring denne gangen. Ja, ja, for ikke... det kan jo bli litt mye. Ja. Ganger, men så fant jeg ut at altså, jeg er møblert slik i huet at jeg kan ikke ha to forskjellige ting på ærmer og på sokker og på våtter.
være likt. Ja vel. Ja. Og med Kauli så da tok jeg fram min mors gamle teknikk. Ja vel. Som hun strikket til oss. Og det var at hun strikket begge armene samtidig. Det der så jeg bildet, og da skjønte jeg ærlig talt ikke helt greia. Da... Nei. Skal du klippe opp da? Ja. Så her strikker jeg. Her har jeg altså ett ærme der, og ett ærme der. Ja. Men jeg liker å strikke, mamma så strikket vrangborden ferdig. Ja. Og så la opp klippemasker etter den. Ja. Fordi at det var det jeg likte. Så nå har jeg, nå driver jeg her og strikker oppover. Og da øker jeg på hver side, ja, ja. Øker på hver side klippemaskene, og fargene endrer seg helt. Og fargene likt. Endrer seg helt likt. Ja, ja, ja. Mm-hmm. Og da klipper jeg. Dette her blir egentlig det samme måten som at du ville strikke et ærme på en strikkemaskin og sy den sammen. Ja. Eneste forskjellen at her har jeg klippemasker i midten, mm. og her hekler jeg ikke på klippemaskene, her syr jeg på maskin. Ja. For her vil jeg ikke ha tjukt. Jeg vil ha det tynt. Ja. Og jeg, altså, jeg husker mamma sa det, syr det sammen med stigesting, mm-hmm. og det nå populært kalt matrassting. Ja, ja, ja. Mm-hmm. Mm-hmm. Så det gjør jeg her etter mammas gamle metode. Jeg ser Inghild gjorde det strikka et eller annet i det, fordi at hun ville det var så mye tråder å feste. Oh, ja. Og da slipper du å feste tråder. Ja, ja, ja. Og så tror jeg Anne Kjerstin Hegdahl strikka mm-hmm. ene kofta si, mm-hmm. og da fikk jeg litt sånn pes for at ja, men det er jo meningen med Kauni at det skal bli forskjellig. Ja, det helt fint det, for de som er stablet sånn opp i huet, så går det helt fint, men det går ikke på meg. Jeg kan ha det sånn. Ja, jeg kan ikke det. Det går ikke. Altså, nei. Jeg ikke så symmetrisk som deg. Da det jo den blåfargen, og dette her jo faktisk altså, det blåfjell ja. Fra Rauma, som jeg kjøpte i store mengder, og det jo den grå som i sauveteppene, jo også ja. Den kvaliteten. Ja. Og jeg har en del igjen av den blå. Veldig fin blå, koboltblå. Ja, dette her jo rester fra fyrtårntett da. Ja. Mm. Som jeg hadde brukt det der. Mm. Så nå bruker jeg opp det. Mm. Så det jo de her da. Så her det var veldig, veldig fine. Det var farger jeg kanskje ikke ville satt sammen hvis jeg stod i butikken, men altså veldig, veldig fint når du ser det. Det ble veldig ferdig. Bra. Ja. Jeg veldig fornøyd. Så... Synes det blir ganske kult. Men du sa smart, det var gøy å se. Jeg synes det er gøy når du kommer jo gjerne med noe nytt. Jeg får gjerne se et eller annet jeg ikke har tenkt på før. Mm. Derfra begynte jeg på fredag, ja. Og det strikket jeg nå på tur til hytta. Ja. Så jeg strikket mer på tur til hytta enn hjem igjen. Ja. Fordi jeg har lagt ut hver tiende pinne, eller omgang, som det står i mønstret. Det for lite. Mm. Det ikke tett nok. Ja. Og da hadde jeg ikke med meg boka. Så jeg måtte vente til jeg kom hjem, og så tenkte jeg, nå må du sjekke ut hva er det egentlig du har. Så regnet jeg meg ut, for jeg visste hvor mange masker jeg hadde på bord, og jeg visste da hvor mange masker jeg vil ende opp med på ærmet, for det kan du jo regne ut, ikke sant? Mm-hmm. Og da fant jeg ut at det 9 masker for mye, nei, for lite, på ærmene, til å få mønstret til å stemme når du kommer opp her. For du, det ikke sånn du står i mønstret. Nei, det ikke sånn du står i mønstret, og da må jeg justere det. Ja. I stedet for å rekke ned ærmet og begynne å øke mer, så tenkte jeg, nei, de er store nok som de er, og så de har her holder i massevis til meg, for jeg har ikke noen sånn veldig store ærmer. Så det her går helt fint, den jo såpass, altså, det jo fortsatt ganske mye igjen her på ærmet, så det stort nok til meg. Og da sjekket jeg mønstret i forhold til første felling, og første felling en raglams felling, og den felles med 8 masker, og jeg har 9. Mm. Det vil si at jeg kan droppe og legge opp den siste maska på den siste økningen og så får jeg 8 masker i. Jeg jukser ofte til litt sånn maskeantall igjen. Ja, for jeg tenker, det er så mange. Altså, du kan ikke gjøre det hvis det blir mye, men hvis det går opp med mønster og sånn, så hender det at jeg gjør noen sånn. Det sjekket jeg bare når jeg kom igjen. Det jo greit når du vet på forhånd da, så går det vel sikkert bra. Ja, da kan du regne deg ut hvor mange, for du regner jo ut og finner ut hvor mange centimeter mangler. Jeg mangler 15 centimeter og skulle ha så mange økninger, ikke sant? Og da telte jeg økningen oppover, og da sto jeg igjen med 9 masker for lite. Og da dropper jeg felle den, for da har jeg bare 1 maske for mye. Nei, for lite. Og den, nei, for lite, så da, jeg feller ikke, jeg dropper felle, jeg øker en ekstra her. Nå har jeg begynt å tenke på mat. Tenker på mat, du? Ja, for det lukter litt. Men du, jeg har 2 ting jeg må vise. Ja. Da vi var på Rauma, så kjøpte vi sånne, 25 kroner for en hel halvkilo med sånne. Ja. Det jo sånn som man strikket skjerfa i gamle dager. Men jeg begynte å legge opp igjen, og så, unnskyld meg, men et løvelig sjal. Jeg tenkte bare, hvordan ville det bli? Og så noe annet billigvarn, så de hadde Petter. Petter. Som, det ble jo veldig sånn blast, på en måte, men...
Det ble litt fint da. Det ble litt fint også, litt ja. Grovt, men også litt sånn delikat. Ja. Ja. Så jeg tenkte at jeg strikker et løvlisjal, men jeg vet ikke helt hva løvet skal være i da. Men det var et sånn eksperiment som jeg begynte på. Og så ligger det noe ved gulvet her som jeg har glemt å ta fram. Jeg strikker... og hva heter den kofta igjen? Åh, gure, nå fikk jeg litt hjerteppe her. Det fra den som, den boka som... Åh, kan du gi meg Wenche Roald sin bok? Ja, for nå fikk jeg helt hjerteppe. Jeg ville nemlig strikke med telespinngarnet. Jeg har blitt litt sånn at når jeg skal til telespinn, så vil jeg se hva har jeg fra før. Og jeg har masse symre. Og da, der den, vet du. Og den heter Astrikoften. Den ser sånn ut. Med lus eller uten. For at jeg bruker symre samme som ask og finull og sånn. Og jeg kjøpte det garn her i fjor, og da begynte jeg å strikke med det i år. Før jeg dro, så strikket jeg det ene ærmet så langt som det skal, før det skal strikkes innpå. Og det jo veldig sånn... Det faktisk en annen farge og nederst, det vises ikke så godt. Men det kommer til å vises kanskje litt bedre når jeg får den borden her oppe. Og så, ja, jeg liker lus. Det ser veldig rart ut når jeg strikker med det. Vet ikke om du ser ut som det... Ja, det ser sånn vaglet ut. Ja, men du skjønner, det blir glatt og fint når jeg vasker det og bruker det. For det vet jeg, jeg har jo flere kofter i det her. Så det oi, symre. I en sånn, det var noen sånn ujevn spinning jeg kjøpte på andre sortering. Og så skal jeg, den borden som kommer lenger opp, skal jeg strikke den er reverød, den er litt mørkere. Ikke sånn veldig forskjell. Men den skal være der oppe, og det tror jeg blir veldig fint, og det da fra inspirerende norske strikkemønstre, fordi der det mye fint. Ja, masse. De litt sånn Wenche Roald-dilla for tiden. Ja. Så det også noe jeg strikker på. Det her var veldig lett å ha på ferie. Jeg var så planlagt i år. Jeg hadde liksom sittet her og linet opp ting, noe litt vanskelig, konsentrasjonsstrikk, og noe lett. Jeg skulle jo ta toget, du vet hvor lang tid det tar å ta tog nedover. På vei hjem, det tar noen timer det. På vei hjem så var det buss og tog og tog og buss og bil og jeg vet ikke hva. Så. Buss for tog og hele greia? Ja, men de driver og jobber litt. Ja, de jobber veldig mye. Og det bra, for det at du merker det når du går en stund, så går det fortere å ta det. Men og tog jo greit det, når man ikke har det så innmari travelt, og man slipper å bekymre seg for flystreik og sånn. Ja. Men vet du, nå tror jeg vi må spise. Må vi spise, ja. Og så, sånn, ellers liksom, hvordan vi har hatt i sommer og sånn. Det tror jeg, det har dere sikkert hørt i denne episoden som vi sikkert har lagt. Lagt allerede, ja. Det blir litt sånn å sitte her når man, vi skal ikke si noe mer. Det sånn som de kulissen ikke trenger å, eller de ja. Utenfor ikke trenger å bekymre seg for. Ja. Men vi vet jo ikke helt når neste episode blir nå, for nå skjer det så mye forskjellig. Ja. Så tiden får vise. Styr mot handskeren. Ja, så vi får se. Men vi plutselig vet, så vi der igjen, vi. Er det noe vi skal huske å si? Nei. Trekning og sånn kommer neste gang. Så ja. Men da tror jeg vi sier takk for at dere ser på. Det ble en litt lang episode nå, føler jeg. Nå kjenner jeg at jeg girer opp pratingen her. Veldig gjerne legge en kommentar. Vi leser alt, og jeg skriver. Jeg kunne sitte i hele dagen. Jeg skriver i kommentarfeltet. Jeg liker å skrive. Ja, du liker om rett skriv. Ja, og hvis man vil, så kan man være Patreon. Da betaler man det tre forskjellige summer hver måned. Noen kroner, hvis man vil støtte det vi driver på med, og jeg har drivet og lagt ut reisebrev, det har ikke du sett, det kunne jeg sendt da, for du har ikke, ja. Men i stedet for å legge ekstra video, så jeg skriver, for jeg liker jo egentlig veldig godt å skrive, så der har jeg liksom sittet og vært litt sånn filosof og skriver litt om sommerens opplevelser, som ikke sånn kommer med i film på en måte. Ja, men ellers er det en gratis kanal og så videre, alt dette her som vi har sagt før. Ja, da tror jeg vi takker for noe. Ja. Ja. Og så plutselig vi tilbake. Så vi håper at dere har det bra der dere er. Vi har det i hvert fall veldig, ja, veldig bra. Vi har det bra. Ja. Ikke noe klag over. Nei. Måtte være bare. Ja. Ok, takk for i dag. Ha det. Ha det bra.